Kongsvinger kirke er en av Drammens viktigste kulturscener. Ikke bare for tilreisende artister, men også for våre egne utøvere i alle aldre. Sangen og musikken, konsertene, korene og orglene kan vi høre både i og utenfor kirken nesten hver eneste dag. Helt fra Bragernes kirke ble gjenreist, har den vært sentral i byens sang- og musikkliv. De første 100 årene hadde ikke Bragernes kirke egne kor. Det første av kirkens egne kor, Bragernes kantori, ble stiftet i 1989. Kirken har i dag 8 kor, og disse korene er ikke bare en viktig del i gudstjenestelivet, men har også en rekke egne konserter og framføringer, ofte i samarbeid med innleide solister, musikere og orkestre. Det er fantastisk fint å være dirigent for jentekorene her i Bragernes kirke. I tillegg så har vi et guttekor, et solistensemble og et kor for voksne. Og det betyr at det er opp mot ca. 200 barn, ungdom og voksne som er på ukentlige korøvelser. Vi har et rikt og stort musikkliv her, med konserter, gudstjenester og sceniske oppsetninger. I fjor høst hadde jentekoret Sound of Music, og guttekoret hadde også i fjor Jenta uten hender. Dette er oppsetninger hvor mer det kreative kommer til uttrykk med noe regi og skuespill. Korvirksomheten og musikklivet i Bragernes hviler på et solid historisk fundament og er kjent langt utenfor byens grenser. Båret og arbeidet fram av kirkens nåværende kantorer. I korene så får du en god musikalsk opplæring i et godt miljø. Vi legger stor vekt på det sosiale og at miljøet virkelig er godt. Nå tar vi inn nye medlemmer. Ta kontakt. Vi tar inn barn fra 5 år og oppover til ungdom og voksne. Så ta kontakt, og du kan bli med i det rike kormiljøet og musikklivet i Bragernes. Det er godt fellesskap, og alle er venner med alle. Så er det veldig godt miljø, og vi har en bra pedagog. Og vi lærer flere metoder som kanskje ikke andre kor lærer. Og så synger vi masse forskjellige sanger som vi da synger og synger for hver lengre periode, slik at vi husker dem og kan synge på flere konserter. Vi lærer av hverandre. Vi gjør mye gøye ting. Og vi synger veldig mange fine sanger. Det jeg synes er fint med koret er at vi kan synge på forskjellige måter. At vi er en så flink dirigent som vi har. Man får masse venner, og det er gøy med korer.